fått en melding om at det er Golden Linde som har litt problemer. Så inntil videre så må vi bli stående her. Usikker på hvor lang tid det tar, men det tar sikkert 5 minutter eller kanskje mer. Jeg vet ikke. Kommer tilbake med den nærmere opplysningen. Takk.
Så bare vent på neste vogn. Det kommer vogner fortløpende.